Yo, boys! Tilbake igjen. Ny 2v2-video. Jeg har droppet helt sinnssykt i rank, men... det er sånn det går nå, men... Satser på to gode games i dag. To wins, det er lenge siden jeg har to wins nå, så... Takk, jeg vil bare hoppe rett inn i første game. Første game... Vi har... Rob 17 mot Vesh og Lei. Den blir ganske vanskelig, Vesh er ganske god, så... Vi får se. Jeg trodde den kom til å gå, jeg skal være ærlig. Prøv å skyte, eller... Nei. Åh, det kan være farlig. Åh, no, no, no. Funker jeg ennå? For så vidt. I mitt. Prøv å få den over førsten, kanskje en dunk. I beste fall. Burde gå fint. Nå. Prøv å gå under. Det er mål. Nei. Satan, nå er flaks. Men flaks må man ha. Ok, en til kanskje. Jeg går tidlig. Nå. Vi går ned i taket. Og så gjør du det! No prob. No prob, Rob. Fy faen, det er bra. Bra rim. Ja. Det var jo enklere enn... Jeg trodde det skulle være da. Ja, ja. Som sagt, man tar det man kan få. Man kommer til å gå for den, så det er litt dripp. Prøv å pinche ned. Bomma. Det var unfortunate. Hohoho. Det er ikke langt inn, ja. Nei, jeg er så dårlig på å skyte nå. Merker at det er tidlig på dagen din, ja. Det er hvertfall sikkert. Ok. Det er tidlig på dagen for alle sammen, jeg. Ingen som er helt varme opp ennå. Nice. Nei, ok. Jeg trodde han fikk bussen her, men heldigvis ikke. Prøv å lande og så skyte. Nei, det er dumt. Hvis jeg ikke treffer deg, så er det sikkert et mål til dem. Det er jo det som er dumt, men... Jopp! Hadde jeg truffet mål, så hadde det... garantert kommet til å være mål til oss, så... Ok, funker. Vi har gratis ball og all boost, så... Jeg prøver å bump den, nevermind. Jeg trodde den skulle gå, det var ikke det lyg. Åh, let's go, Rob! Peek! Nice. Dropp en liten ice bomb på den, ja. Kanskje ikke så nice egentlig, ja, men... Lei var ikke så veldig god, så det gikk det fint. Helvete. Hater å bli bumpet. Vi hadde samme tanken.
Boosten deres. Jeg kjenner å bruke alle for å nå ballen. Nice. Ja, akkurat det jeg mente. 100%. Jeg mente ikke å doble den der, nei. Så lenge det funker, tenker jeg, så... Ser jeg ikke så dum ut, men det ser litt dumt ut lalla, men... Det får gå. Okay. Any flickers? Okay. Blir bit av det, ja. Det så vi jo i går kveld. Bomma. Quite unfortunate. Oh no. Faen. Det er vanskelig når han ikke får noe som helst egentlig. Når han ikke får blokk eller ølbanen. Og jeg ikke har nok boost til å komme tilbake. Litt okay. Litt irriterende type. Åh, det er tilt. Jeg skal skyte den opp. Det må holde det. Det. Åh, det er tilt! Hvorfor han går for boost? Bommer for boost, han er så ræv! Ja, det var det jeg ment. Ok, vi ser her i mål. Prøv å ta busen hennes. Åh. Dette kan bli fadlig. Ok, nice. Måtte bare trøste at han hadde under. Det gikk inn igjen, altså. Nice. En til mid, kanskje? På mid, så skår jeg. Ja, ikke der, du! Næp! Bann og næp, høv! Åh, oh, ho, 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 ho! Beyond tilt. Ja, da blir neste med vers, hvertfall. Det er sikkert, og så... Hopper vi bare rett inn i neste game. Game 2. Spiller med vers rundt her, så det blir nice. Eller mot Golo og Seri. Litt usikker på hvem det er, men... For å være ærlig. Forhåpentligvis muligheter for å vinne. Oh no. Det er meg, men. Fuck me. Det som er litt hans feil med baitinga, men samtidig så skjer jeg såpass tidlig at... Jeg har ikke hatt å bite meg, så det er egentlig ikke noe vits å gå. Ah, fuck. Funker. Så fikk jeg boost min nå. Syke jævel.
Nice. Ja, nå eventuelt. Så bom jeg. Det er så sykt å bom! Helvete! Faen! Jævla potet! Oh, Serge. Happens, happens. Ok, så vi starter jævlig dårlig, da. Det må sies, men det er alltid muligheter for comeback i 2v2, så. Man vet aldri. Nesten ingenting er for mye. Ok, nice. Da er vi i gang. Første mål. Da er jeg bare opp og nikke. Da fikk vi boost da. Nå begynner jeg å glide litt. Ja, jeg prøvde å dunke igjen etterpå. Åh, det er quite unfortunate da. Yeah, nice. En til. Prøv å bump. Nice. Ok. Try hard pants on. Det er bare å klink på i drengen det. Ah, no, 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 no. Ja, jeg ble ikke bumpet, så det er nice. Close. Bomma på din bussen her, ja. Fikk jeg den, ja. Nå glir det litt feil vei her. Så ble jeg tabba ut. Åh! Åh, du får deg satan ikke mer tilt. Ok, nice. Da er vi oppe på nikke. Da er vi her, vet du. Let's go. Trenger fortsatt en til sånn... Egentlig, da. Fuck out, så. Jeg fikk boosten av, så. Så ser jeg aldri mye. Det er nice. Kjør man jo boosten nå, hvis han... Ok. Bare på vei til å si, hvis han fucker opp, så er jeg ganske åpent, men fuck out selv, da. Bare prøv å legge press på han. Jeg kommer ikke til å få ballen, og han kommer til å ta den hit, så bør jeg gå for bussen. Works, kinda. Nice! Skjønte han kom til å være mid. Skjønte han kom til å være mid, så bare legge mid, og så håper at han klarer å beat dem to andre som er. Hadde ikke kommet til å få det en gang. Eller i hvert fall ikke hardt nok. Vi prøver oss på en dobbel. EI! Åh, nå så taper vi på det. Åh, my bad. Jeg kunne bare...
Nei, da faen. Skulle jeg ha hittet den, altså, det gjorde det. Hæ? Hæ? Litt bu som du kan få da. En bounce, hvertfall. Skal vi trenge ett bra kickoff, og så vinner vi. Det fikk vi ikke. Nice. Nice. Jeg vet ikke om jeg fikk busen. Det er ikke sånn ut. Nice, let's go! Endelig! Rolig seier! Det er det vi liker. Så, håper jeg dere likte videoen. Et vinn, et tap. Litt tilt i starten. Det er sånn det skal være. Så, like og subscribe, så snakkes vi i neste video igjen.